Mitt navn Dag Klem. Jeg står her i Vestby Næringspark, hvor Bulk har ført opp flere prosjekter. Nå står jeg sammen med Geir Hoff i Meco og Mekonomen Company. Ja. Kan ikke du fortelle litt om dere og deg selv? Jo, vi er jo en aktør innenfor reservedelsbransjen for bil. Så vi vil jo gjerne ha et sted å ha alle våre 130 000 reservedeler og tilbehør til bil. Og da trenger vi å bygge. Og vi trenger å ha en logistikk koblet til dette her. Vi har 1100 verksteder bare under eget kjedenavn rundt i Norge, pluss masse andre kunder som handler av oss. Og når bilen din, Dag, skal inn på verkstedet, ja, da trenger du ha den bilen tilbake så fort som mulig. Og det vi bygger opp er egentlig et logistikknettverk som sørger for at du får bilen din på veien, helst dagen etter, helst samme dagen så klart, men i hvert fall dagen etter. Hvor mange ansatte blir det da? Det blir ca. 70 ansatte. Det er jo en sammenslåing mellom tre virksomheter egentlig. Vi har et manuelt lager på Gjøvik, vi har et manuelt lager i Holmlia, og så har vi noe aktivitet i Sverige. Alt dette skal inn i dette bygget. Det blir mange ansatte for Vestby kommune, men for oss så blir det en effektivisering, fordi vi har manuelle lager på Holmlia og Gjøvik i dag. Og disse går nå inn og blir automatisert med et autostoranlegg, som kommer til å gjøre at vi blir mye mer effektive på både tid, men også på kost. Og så har vi jo hatt utfordrende tider både på eiendomssiden og på vår del. Så for oss var det veldig godt nå å kunne komme hit, en stor lokasjon, med mye annen logistikk rundt oss, hvor vi kan dra nytte av hverandres kompetanse. Ja. Vi er i hvert fall veldig takknemlige ydmyke for å få lov til å bygge flere. Det setter vi veldig stor pris på. Og vi er veldig takknemlige for å få jobbe med dere. Vi sender ut reservedeler hver eneste dag, men vi bygger veldig sjelden lager. Ja. Og det å da ha en partner som kan hjelpe oss, med å ta de gode valgene som gjør oss trygge på at dette blir klart til tid, og i tillegg gi oss noen råd på ting vi ikke kunne fra før, det setter vi stor pris på. Ja, så bra. Geir, nå står vi midt i bygget. Ja, det gjør vi. Eller bygget. Ja, bygget som skal komme opp da. Så nå har man støpt fundamentene, og man har begynt å reise stål for så vidt. Du kan jo fortelle litt om hvordan inndelingen skal være. Altså, det er jo vanskelig å se for seg i dag, at lengst bak her så kommer Bilextra til å ha takboksene sine. Ja. Store ting som tar mye plass, mye volum. Og så tror jeg, uten at jeg er noen byggeekspert, at vi omtrent står der autostoren skal være. Og mellom takboksen og autostoren så skal vi ha et bufferlager for alt som vi skal selge store volymer av. Det går mye varer ut av dette her lagret. Og så kommer du da hit til autostoren. Og her blir det jo 130 000 bokser. Ja. Et fantastisk anlegg som vi gleder oss til å lære oss å kjenne og begynne å bruke. Så det her blir helt fantastisk. Ja. Har dere hatt autostor før? Vi har jo kjøpt en liten autostore som vi driver og tester. Ja. Så vi har lært oss liksom hvordan den funker og øver oss litt på bruken. Ja. Som jo gjør at vi er noe mer forberedt når vi kommer hit. Men det er klart, dette blir mye større. Det med masse konveierbanen. Her er det mye teknikk som skal sitte fra dag 1. Så vi er jo superspent på hvordan dette blir. Det vi ser nå da, foran oss er jo inngangspartiet med kontorer og mezzanin. Ja. Og så er det jo da for så vidt lageren i bunn under mezzanin, som da skal bygges utover her da. Ja. Så det er 32 000 kvadratmeter som da er under oppføring. Ja. Og her blir det vel innkomment og utgående gods. Det skal jo gå mye biler ut herfra med varer til det ganske land, med bremseklosser og skiver og alt biler måtte kunne ønske seg. Og så driver vi jo en virksomhet, så vi har en litt sånn komplisert sak på yttersiden her, som ikke er helt tydelig enda, men hvor vi skal ha farlig gods. Vi har jo ting som både brenner og ikke skal ut i naturen etterpå, som jo har vært en krevende øvelse å planlegge. Ja, ja. Det er utrolig spennende å se, og det har kommet veldig langt. Og det er jo ikke så lang tid før det skal stå ferdig. For oss er jo holdbarhet viktig. Det er viktig for oss å drive virksomheten vår så holdbar som mulig. Samtidig som vi jo er i en holdbarhetsbransje, vi sørger for at biler som er produsert repareres og fortsatt kan være på veien. Så for oss er dette både kommersielt og riktig i forhold til merkevare. Mm. Jeg har pratet med mange rundt her og sjekket litt og lært litt hvordan det er, og se for oss å bli en del av et miljø her oppe, og det er jo det vi føler litt trygghet i. Ja, ja. Og man kan også, liksom, en ting er rekruttering, en annen ting er jo generelt samarbeid rundt logistikk og lære av hverandre, tror vi kan bli veldig viktig. Ja. Nei, men det er bra.